Hva er en god skole for de ulike partiene? En god skole for meg er godt bemannet. Mitt navn er Charlotte Spurkland. Jeg er femte kandidat på Hordaland Høyre sin liste. Min hjertesak er kunnskap i skolen. Hvorfor vil du på Stortinget? Det er fordi at jeg brenner for å gjøre samfunnet bedre. Og det tror jeg alle politikere gjør. Det er jo det vi på en måte har til felles, men vi har forskjellige løsninger. Så jeg brenner jo for Høyres løsninger. Og i det så ligger jo på en måte troen på enkeltmennesket og muligheten til å ta egne valg. Hjelpe folk til å realisere sitt potensiale. Det er på en måte det som ligger til grunn for mitt engasjement da. En god skole, det er viktig for alle mennesker. Det er viktig for at man skal ha grunnlag videre i livet til å kunne bli hva man vil, til å få sin jobb, ha et godt liv. Så kunnskap i skolen er den viktigste saken for meg. Ja. Hva er en god skole for Høyre? En god skole er en skole hvor barn har lyst og får mulighet til å lære. Vi er opptatt av kunnskap i skolen. Altså, skolen skal ikke bare være et sted å være, det skal være et sted å lære. En god skole er hvor vi har mer praktiske fag, og elevene på en måte får dyrke mer de egenskapene de har, da, hvor det er mindre stress og press. Jeg tenker egentlig at skolen trenger flere praktiske og estetiske fag. Gi barn tid til fysisk aktivitet, til å være barn og til å ha fritid, for jeg tror ikke at man kan lære. Altså, lek er jo også liksom viktig, og man kan ikke styre læringen alt for mye heller da. Barn er ikke voksne. Og så tror jeg at en god skole ikke bare handler om det faglige læringsmiljøet, det handler også om det sosiale læringsmiljøet. Og da må vi ha arenaer for lek og fysisk aktivitet, idrett, kultur, og det å få venner. Skape vennskap. Sånn at det må være en balanse mellom det faglige og det sosiale i skolen. En god skole er først og fremst en plass der man forbereder seg på yrkeslivet, og der man får kunnskap, sånn at man kan utdanne folk til det som næringslivet trenger. Norge er jo et land som trenger veldig spesialisert næringsliv, så vi trenger høyt utdannet folk, og da trenger vi en skole som stiller krav, som vi skulle gjerne ønske karakterer litt tidligere, sånn at eleverne lærer seg å levere, og at man ikke ser på skolen kun som en plass der man er, men en plass der man faktisk skal få kunnskap og bli stilt krav til. Jeg synes det er feil, fordi hvis barn ikke lærer, så hjelper det ikke å stille mer krav. Man må jo ta tak i hva er det som gjør at de ikke lærer, og det er kanskje lærerne har for mye å gjøre. De blir sittende på kveldene og skriver lange rapporter og de rette prøver som staten har pålagt at de skal ha, i stedet for å ha tid til å følge opp elevene som kanskje sliter og som trenger noen å snakke med. En god skole er jo at alle barn blir sett og hørt for den de er, for de ressursene. Ja, det er faktisk, jeg tror det er det viktigste, ja. å bli sett. Ja, og så må de jo lære noe, sant? Ja. Og da mener jeg at vi må ha en garanti at alle barn skal lære seg grunnleggende ferdigheter. Sant? De må få den oppfølgingen de skal, sånn at de lærer seg å lese, og skrive og regne. Og så sier vi faktisk i vårt program at de også skal lære seg praktiske ferdigheter. En god skole er der barna blir sett. Oh. Barna blir sett. Og derfor så har noe av det viktigste vært å øke lærertettheten. Det er jo litt sånn, igjen, et politikerord, men det betyr bare at det er nok lærere til å kunne se hvert enkelt barn og hva de trenger, spesielt i de første årene. Så noe det er jeg mest glad for, jeg kjenner frys litt med ryggen, bare sier det, fordi at det har gjort at det har blitt veldig mange flere lærere fra 2019 til 2020, fordi vi kjemper for det, at barna skal bli sett. For meg så er det veldig viktig med bemanning. Er det viktig for FRP? Ja, det er viktig. Men vi har ikke, men nå er det satt en sånn en lærernorm som forteller hvor mange lærere du skal ha per klasse og sånn. Den var da Kristelig Folkeparti som presset oss til å få på plass. Vi synes at dette kan skolene bestemme litt mer selv, men det ble ikke sånn. Så nå er det veldig detaljstyrt ifra Oslo hvordan hver enkelt klasserom skal være, med hvor mange lærere som skal være per klasse.
I tillegg til at det viktig med mange lærere, så det også viktig med gode lærere. Så vi har jo vært opptatt av å styrke lærerens posisjon I skolen, og på en måte heve anseelsen av lærere. Så vi har innført masterutdanning for lærere for første gang. Så har vi økt opptakskravene for å komme inn på lærerutdanningen, så du må ha 4 I matte, for eksempel. Og så har vi etterutdannet 40 000 lærere som har fått mer kompetanse I de fagene som de underviser I. Det absolutt behov for flere lærere, men jeg tror det aller, aller viktigste å frigjøre mer tid, så lærerne kan få mer tid med hver enkelt elev. Og vi må gjerne ha flere yrkesgrupper inn I skolen, I tillegg til lærere. Så gjerne folk som miljøterapeuter, sosionomer, vernepleiere, andre som kan bidra til at det sosiale læringsmiljøet da blir bedre. Før så var man egentlig ikke flink nok til å fange opp de som slet på skolen tidlig nok. Så mange mistet motivasjon underveis. Så det å liksom se hver enkelt elev, gi tilpasset opplæring. Det gjelder både for svake og sterke elever, tenker jeg. Altså de som kanskje veldig skoleflinke, de blir kjeder seg kanskje I timen og mister motivasjon på grunn av det. Vi positive til mer nivåtilpasset undervisning. Sette inn flere lærerressurser I det tidlige skoleløpet. Men vil SV at skolen skal være offentlig eller privat styrt? Offentlig. Offentlig, ikke privat. Hvorfor ikke? Så vi mener at prinsippet om fellesskolen så grunnleggende for å ha et fungerende demokrati. For da kommer alle barn fra alle samfunnslag med alle bakgrunner. Og så lærer de hverandre å kjenne. De danner vennskaper på tvers av det som kanskje ellers ville være rare forskjeller. Det en sånn avmystifiserende prosess å gå på en skole med alle de andre menneskene du vil treffe I arbeidslivet eller ellers. Så det tenker vi en sånn kjempeviktig demokratisk funksjon. Jeg mener at noe av de gode verdiene vi har, det at det liksom den valgfriheten som faktisk igjen tilbake til familie og enkelt. Og det at vi har både private skoler og offentlige skoler, det en viktig del av den valgfriheten. Men vi nødt til å sikre at de offentlige skolene gode skoler. Det viktigste at de offentlig finansiert, at det offentlige betaler for de. Men så synes vi at det kan gjerne være private som supplement som også leverer skole. Akkurat som barnehage, der har vi en mix med kommunale og private barnehager. Det kan godt være på skole også, for det sunt med konkurranse. At det ikke bare en aktør som driver med skole eller driver med barnehage. Vi ønsker offentlige skoler. Vi tror at en fellesskole der alle barn går sammen, altså uavhengig av om du direktørens datter eller taxisjåførens sønn, den offentlige fellesskolen skal være en god, felles og inkluderende læringsarena for alle barn I Norge. Det jo ikke så veldig mange privatskoler I Norge, men de gir jo for noen, for eksempel sånn Steinerskolen, så gir det et litt sånn alternativt pedagogisk opplegg. Og så ved at vi har den friskoleloven I Norge, så kan man faktisk velge et alternativ uten at det blir alt for dyrt. Så det gjør at mange flere har mulighet til å velge et alternativ til det offentlige. Så det synes vi viktig. Ja. Alle politikere vil ha en god offentlig skole. På den høyre siden vil ha gode kvalifiserte lærere og satse på lærere med en mastergrad. Og den venstre siden vil ha en godt bemannet skole, men det må ikke være lærere, det kan også være for eksempel miljøarbeider. For meg, en god skole godt bemannet med gode voksne. Men jeg forstår også at lærere gjør en kjempeviktig jobb og fortjener en høyere status. Hva vil du prioritere? Du må stemme på det som best for ditt barn.